nei, å nei. Vibrerer de kontrollene dine? Nei, det er jo litt, bitte litt. Kan du se? Men, oi, jeg holder i benken! Ja, det gjør jeg! Åh, yes! Oh shit, I'm the... Oh! Hvor det? Oh ja! Ja, men jeg tok jo en bolle, jeg tror jeg sitter fast. Kanskje. Ikke hopp. Kanskje da. Oi, lovely. Jeg tar meg inn! Oi! Oi, nå dette med pancake! Oi, jeg tok tak! Ikke! Ja! Ta meg steg! Nei, vent, det var sånn det er! Nei, ikke ta meg! Det er noe som lander opp her! Nei, vent, ikke! Ja, jeg redda deg! Mika! Det er du! Vagnet meg! Nei, nei, nei! Jeg skal ikke slåss! Jeg slåss! Du var litt tøft du også, ikke bare stå på siden. Hva kan ikke du bli tatt? Jeg kan ikke komme inn. Jeg ser. Jeg kan ikke komme inn.
ditt efter jag har sett. Ja, men så gör jag.